Hallo alle sammen, og velkommen tilbake til en ny episode fra Billy Blobs verden. Jeg håper du har det fint. Jeg har det helt topp. Sånn egentlig. Det kan hende stemmen høres litt rar ut i dag. Jeg har våknet opp og er litt sår i halsen. Begynner å bli forkjølet. Så håper at stemmen holder gjennom denne episoden her. Jeg har heller ikke så veldig mye tid til å spille denne episoden. Det er allerede fredag når jeg spiller inn dette her. Og sa under stream i går at jeg skulle forsøke å få lagt en episode av Billy Blobs verden til i dag. Og det må vi nå prøve å få gjort i løpet av en halvannen times tid, tror jeg. For jeg skal på jobb i kveld. Har bare noen timer nå før jeg må reise på det. Men siste tiden så har det vært veldig travelt. Jeg har startet en ny jobb ved siden av studiene, sånn at jeg har vært opplæringsfaktor. Og plutselig hatt mye mer jeg skal gjort i løpet av dagen min. I tillegg til at jeg har den her adventskalenderen gående. Det tar mye tid å lage. Så jeg har ikke vært så veldig mye her i Billy Blobs verden siden vi sist hadde en episode for to uker siden. Men i går så hadde vi en livestream igjen, og jeg tenkte jeg skulle ta oss og vise dere hva vi har gjort der. Og så har jeg et par til småting som jeg har lyst til å gjøre rundt om i basen nå. Så vi tenkte vi skulle få gjort nå før jula kommer. Om bare en ukes tid så reiser jeg hjem for jula. Gleder meg veldig til det, men da er jeg jo borte fra datamaskinen min og får ikke spilt inn noe som helst. Så vi må prøve å få spilt inn noe før det til romjula, og så må jeg få gjort unna litt ting sånn at jeg kan kanskje spille litt av kamera mens jeg er på ferie. Nå kjenner jeg at stemmen min, den holder ikke nødvendigvis lengst, så jeg skal ikke boble alt for mye. Men skal jeg ta oss og starte med å vise dere hva vi lagde på i gårsdagens stream. Hvis du følger med på adventskalenderen min, noe jeg selvfølgelig håper du gjør, og har du ikke allerede gjort det, så er det egentlig bare å etter denne videoen her gå og sjekke ut spillista på adventskalenderen. Jeg legger opp en lenke her i hjørnet. Så i hvert fall i adventskalenderen så viste jeg forrige dagen en heis som man lett kan lage, som tar deg ned når du vil det, og når du er nede og skal opp, så byttes denne her magenblokken med en solsandblokk, sånn at du raskt kommer opp til toppen også. Så vi starter streamen nå i går med å bygge det, og det neste vi gjorde var å lage dette store lagerrommet her, hvor jeg skal kunne få sortert alle de tingene som vi graver ut fra dette området. For jeg har jo fortsatt et arbeid for meg her, jeg har ikke så veldig mange raketter, men vi skal få vise det. Det er 10 blokker dypt her som jeg fortsatt skal grave ut før vi har fått bort alle blokkene i dette området. Og hvis dere lurer på hvorfor det er vann her, så har jeg lagt inn det selv for å slippe å lyse opp, sånn at vi ikke får noen mobs til å spåne mens vi jobber her. Men nå ser du at det kommer inn masse items her, og det gjorde jeg rett etter streamen. Det var at jeg satte i gang litt transport av items her oppefra, fordi at jeg har veldig lyst til å bli kvitt dette rotet av kister som er her oppe. Så nå har jeg bare satt opp en hopperekke her inn i en klokke som sender alt det her inn i en vannstrøm som tar det ned til det nye lagsystemet der nede. Og første kisten er tom, neste er snart tømt også, hvis vi ikke ser i den, for det er en trap chest, og så tømmer den alle disse tingene. Så det som jeg er litt redd for nå, er det at her er det gjerne flere kister enn det jeg har til ikke-sorterte items. En del av disse tingene kommer til å bli sortert ut, men mye av det har jeg ikke plass til i lagstrøm her nede. Så det første vi må gjøre, er å få satt inn noen flere kister her, sånn at vi er sikre på at vi ikke mister noe, og så ser jeg at noe annet vi må gjøre er å spawnsikre her. Der så vi under streamen i går også, at jeg hadde spawnbare områder oppå de blokkene som viser hva det er vi sorterer. Og så tok jeg det ut igjen, fordi at jeg la på slab, så tok jeg det ut igjen for å kunne se bak her hva jeg skulle ordne filterne til, for jeg klarte å ødelegge filterne og måtte reparere dem igjen. Men jeg tenker at vi hørte en babyzombie her i sted. Har jeg enda flere spawnbare områder? Jeg tror kanskje han bare tenkte at han skulle ta meg fordi at han hørte han andre zombien. Men det vi nå hvertfall må gjøre er at vi kan ta oss og legge på et par siste rader til her. Kanskje til med 3-4 her med hoppere, som da tar inn alt det som ikke er sortert tidligere. Og det kan vi gjøre, for nå har jeg disse itemene, de kommer inn i vanlig hopperhastighet, som betyr at
at det kommer aldri til å komme såpass raskt inn her at, at filterne blir overfylte, sånn at det kommer aldri til å passere forbi. Ja, si at jeg slanger inn flere stacks med diamonds, da, så vil de komme i en sånn hastighet at de vil bli filtrert ut. De vil ikke fortsatt bortover her og, bli, og ende opp i, et, i en kiste her borte likevel. Men ja, vi tar, setter inn noen rader til med kister, sånn at vi kan få plukket opp det som ikke er. Og så er det mulig at jeg kanskje skal ha satt et par til filter her med prismarinblokker kanskje, for det har jeg også en del av. Ja, det viktigste er i hvert fall at vi får på et par til kister her, sånn at vi er sikre på at ikke de tingene som vi sender der opp fra går rundt og rundt, og så til slutt de spawner, for der har jeg blant annet, der har jeg jo nå blant annet en del skjølkebokser, som jeg ikke ønsker at skal de spåne før de blir plukket opp av, av noen kister. Så akkurat nå så er det altså bare den siste raden her med kister som plukker opp alt det som ikke blir filtrert ut. Og der er vi allerede, ja, vi har allerede kommet opp hit, ja. Så vi ser at det er helt tydelig at vi trenger litt mer plass her. Og sånn der, da har vi i hvert fall fått inn tre rader til med, skal vi se, fem dobbeltkister, så 15 dobbeltkister til. Da har vi 20 dobbeltkister som plukker opp alt det som ikke blir filtrert til der. Det må da holde. Jeg har ikke så mange dobbeltkister oppe på plattformen min, men det blir veldig deilig å få alle disse tingene ned herfra og ned i sorteringssystemet vårt der nede. Så skal vi ta oss og flytte på det senere og få et varig sorteringssystem hvor vi har litt mer oversikt og får filtrert litt mer. Men det blir deilig å bli kvitt denne plattformen her nå, sånn at vi faktisk har litt bedre utgangspunkt når vi skal holde på her. Her oppe er det slitsomt med fantomer hele tiden, og driver å fly opp og ned hit hver gang vi skal et eller annet. Så deilig å få startet det. Skal vi se hvor langt jeg har kommet nå. Ja, nå har fortsatt ganske mye igjen å ta med seg ned her. Men i stedet for at jeg skal drive og gjøre det manuelt, så kan denne her nå ta oss og gjøre dette mens jeg holder på med andre ting i området. Og det første jeg skal gjøre er, jeg tror kanskje jeg skal ta sove bort natta. Når vi skal rive plattformen der oppe nå, så gir det ikke noe mening å ha en svevende nederportal der oppe heller. Så tror vi skal også flytte den ned hit ved siden av heisesjakten vår. Så har vi liksom dette her samlet litt her. En fin tre bred portal. Kan ikke det se fint ut da? Skal vi se, nå må ikke du komme og forstyrre. Det er uansett bare midlertidig, men det skal jo se litt greit ut likevel, skal det ikke da? Sånn. På siden her så kan vi ta sette opp en sånn, kanskje. Det blir ikke fint i hele tatt. Jeg tror vi skal gå tilbake til to bredt. Sånn. Så skal vi ta og rive ut det her. Å, det tar tid! Whee! Opp igjen, og ut hit. Og sånn her da blir det ikke det. Så vi får dekke til litt her. Sånn. Ser ikke så ille ut bakfra. Kjedelig at vi har den der obsidian synlig da. Ja, ja. Dette er ikke spesielt pent, men det kommer til å få jobben gjort. Hvertfall skal vi se hva som skjer da når vi går gjennom portalen her. Kommer den til å lenke opp i portalen på nedersiden, sånn som vi ønsker. Ja, og hvis vi skal tilbake igjen da, skal vi se om den fungerer den veien også, eller om vi må rive portalen oppe på plattformen først. Ja, vi kom fortsatt hit. En gang vi river denne portalen, så bør vi kunne komme ned på plattformen vår, i stedet for en opp her oppe. Og så ikke vi får masse slimes nå inn i, på nedersiden vår, så vi setter et par porter her, så vi kan tråkke på for å komme oss av gårde. Jeg tror faktisk vi skal sette dem her, og så kan vi ha en trykkplate på innsiden, kanskje. Men da må vi også ha noe gjære eller et eller annet på siden. Gjære er nok best, for da kommer ingen til å kunne hoppe over på hjørnene. Skal vi se om vi har noe sånt her nede da. Nå blir det spennende å se om hva som er kommet gjennom vannstrømmen her allerede. Skal vi se, her er første usorterte kiste. Nei, nei. Det er akkurat det som var i de første som ble sortert ut. Ingenting kommet hit. Gjerder, nei, men jeg tror jeg har det her faktisk. Skal vi se. I tømmekista mi, der har vi dark oak fence. Vi må nesten ha vanlig oak, må vi ikke da, så det matcher. Så vi sier sånn, og sånn. Og sånn, og så skulle vi hatt noen trykkplater også, det kan vi lage med den her. Nei, vi må faktisk ha to, må vi ikke da? Jeg tror vi må det.
Så vi sier sånn, og sånn, og sånn, og sånn. Der, da tror jeg at vi er i mål. Rydder litt her nå også, mens vi først er her nede. Og så... Det er faktisk veldig gøy å bruke den heisen her. Sånn, trykkplatte, trykkplatte. Og så gjerde der, og gjerde der. Sånn, da har vi en trygg måte å komme oss hit på, som ikke slimes kan følge etter oss på. Skal vi sjekke nå da at denne portalen fungerer? Her er vi på rett sted på nedsiden, og hopper vi tilbake igjen. Nå må jeg ha gjort noe riktig galt, altså hvis det skal være ikke på forrett på seg. Jo da, vi kom dit vi skulle, og vi kan løpe lett ut uten at slimes kan hoppe inn. Den obsidian-blokken der, den skal bare forholde å despawne. Alt det jeg ikke trenger å ha med nå, det dumper jeg bare nedi her. Skal vi se, de faklene kan jeg faktisk ha. Det neste jeg tenkte jeg skulle ta oss å gjøre, er å finne fram noen enderpearls. Der. Og så skal vi ta og gjøre om litt til blaze powder. Kunne sikkert spart noen av disse. Sånn. Og sånn. Har vi noen eyes of ender. Vi kan gjøre sånn her også. Der. Så tenkte jeg at vi skulle prøve å finne nærmeste stronghold til basen vår nå. For jeg kunne tenke meg å ha en tilgang til end også her borte fra. Skal vi se, enderpølsene våre, de må vi ta vare på. Hvor var det de egentlig hadde hørt til? Der? Ja, sikkert. Vi sover bort natta. Senga den skal flytte ned senere når vi får bygd oss et lite hus nede på bakken her. Og så skal vi ta oss og kaste en av disse Eyes of Ender og se hvor den blir av. Oi, der! Så vi skal i den retningen der for å finne et stronghold. Ok, vi har gjort det her før vi er her i denne verden, da vi fant det første strongholdet vårt. Så tenker jeg vi skal ta og reise ut på en liten tur. Jeg har enda kister, så jeg kan få mer raketter når jeg etter hvert går tom. Men vi følger denne retningen her, så skal vi kunne finne nærmeste stronghold. Og vi gjør som sist gang, vi tar og flyr et lite stykke i den retningen. Kaster en ny enderpearl når vi har kommet til å slippe bortover. Kanskje på toppen av det fjellet kan vi ta og kaste en enderpearl. Og så skal vi se om vi må justere retningen vår underveis. Fortsatt samme retning. Der aner faktisk ikke hvor langt det eventuelt er til et stronghold her nå. Men det ser ut som at det skal være et i den retningen her. Det kan være mange tusen blokker, det kan være bare noen hundre blokker. Her er det faktisk en landsby. Er dette en som jeg har vært i før? Det er det ikke. Ja, det blir litt sånn utforskningsepisode også da, mens vi driver lett etter strongholdet. Skal vi se, rett inn i blacksmithen. Har vi noe fancy her? Nei, obsidian, en sal. Oak saplings. Ikke spesielt spennende. Det er vel ikke så veldig mange av disse her som vi kan finne noen spennende trades på heller uten videre. Det er vel bare librarianen som har noen spennende trades tidlig. Vi kan da sjekke disse klerikene om de har, nei, ikke perfekt, om de har perfekte trades. Her er det altså en farmer. Jo, vet dere hva? Jeg har jo fått ny texture pack, jeg. Jeg har byttet til den nyeste versjonen av de nye default texturene som Minecraft driver og jobber med for en... som skal bli implementert i 1.14, og i tillegg så har jeg da selvfølgelig Carloxid glass, som tidligere, og nå er linken oppdatert nede her, kartograf. Ok, vi vet at det er landsby her, men det ser ikke ut som det er så mye spennende, men trenger vi noen landsbyboere, så er dette i hvert fall et sted vi kan lete etter dem også. Skal vi se, du da, librarian, featherfallen 3, ikke så verst, veldig dyr. Nei, jeg tror vi bare skal prøve å finne denne strongholden, ja. Skal vi se, vi kaster en til Eye of Ender. Ser som om vi gikk den retningen her. Ja, det går bortover en retning her fortsatt, så jeg tror vi fortsatt skal et stykke til før vi finner strongholden. Jeg spiser, og så tar vi til luften, og så skal vi kaste nye perlene og komme et litt stykke videre. Den snøen ser helt annerledes ut enn den teksturen her, mye smoothere. Men det var ikke det vi skulle ikke drive og se på teksturen, det var ikke det som var grunnen til at vi gikk hit. Vi skal fortsette å fly. Nå ser det ut som det svinger litt utifra hvilken retning jeg kom i sted. Så vi skal bortover denne retningen her nå. Her har vi også både et roofed forest og en swamp. Masse fine biomer her. Sanna, den vet jeg at det er annerledes. Skal vi ta en titt på den? Sanden har vært endret ganske mange ganger frem og tilbake. Ja, den ser ikke så verst ut nå. Det var et tidspunkt hvor den sanden så veldig rar ut.
fortsatt litt uvant, men nå ser det i hvert fall ganske mye ut som sand. Jeg tror det blir bra, disse teksturene til slutt. Ja, det er, har vært veldig uvant, men jeg synes at mange av disse teksturene er blitt veldig fine nå etter hvert. Selv nede synes jeg faktisk er blitt mye bedre. Jeg var veldig skeptisk til endringen nede, for det var såpass store endringer fra sånn teksturen jeg har sett ut tidligere, men jeg har endt opp med å tenke at, vet du hva, det ser mye penere ut. Og dessuten så er det mye bedre for kompresjonen sånn, kompresjonen av video altså. Så at når jeg streamer og lager videoer, så er det faktisk mye bedre for kvaliteten på videoene, at disse nederblokkene ikke har like mange forskjellige farger per blokk. Så jeg tror vi skal alt i alt være veldig fornøyd med de endringene som gjøres nå. Nå går faktisk perla tilbake nå. Jeg kom fra den retningen der. Og da spørs det om kanskje det er et sted under havet her. Skal vi ta og fly litt tilbake igjen hit til disse øyene her kanskje og kaste en perle. Her er det en undervannslandsby, men ikke Stronghold så vidt jeg kunne se nå. Fortsatt den retningen her. Aha, så vi har flytt over hvor Strongholdet er. Men da tror jeg ikke det kan være så alt for langt, for rett her borte på ansiden av dette biomet her, så var det jo vi kastet perlen sist gang og fikk beskjed om å fly i denne retningen. Skal vi lande her kanskje? Og prøve igjen. Nå er det litt bortover denne retningen. Jeg tror vi nærmer oss altså, for nå synes jeg liksom endrer litt retning hver gang vi kaster en perle. Hvordan står det til med sola? Vi er midt på dagen, så det er ikke noe fare helt ennå. Ny perle. Fortsett den retningen. Og endte opp på toppen her. Jeg kommer ikke opp dit. Nå i 1.14 så går det an å klatre på veien uten at det er noe bak dem. Men her i 1.13 så må vi fortsatt ha en blokk bak en veien for å kunne klatre opp. Skal vi se. Sånn. Og jeg tror jeg kaster dem ganske ofte, for jeg tror de skal være ganske nærme. Tilbake igjen. Nå er det bare 100 blokker og sånt siden sist kan kaste en perle, så nå begynner vi nærme oss altså. Skal vi se, jeg tror vi skal begynne å kaste en perle igjen her. Fortsatt den retningen. Jeg tror den er under bakken her borte. Så vi tar med oss perla. Vi har mistet to perlebein, har vi ikke det? Jeg tror vi startet med 36. Det hender jo at de går i stykker. Hvis vi nå kaster en perle her. Fortsatt den retningen. Takk. Hesten ser annerledes ut. Hvor ble det perla? Nå ble den ødelagt, men var det den retningen her. Kast en perle til. Det er vanskelig å se altså, når du svever opp. Nå så jeg den ikke engang. Gikk den rett opp? Bort hit? Jeg vil ha den tilbake. Nå tror jeg vi må være veldig nære, altså. Jeg vet jeg har sagt det et par ganger nå, men nå går den tilbake igjen. Og her ligger en perle. Hvis vi kaster den her nå, da går den bare rett opp og kommer rett ned igjen. Hvor ble det den? Jeg tror vi skal begynne å grave her, ja. Det må være under her. Nå skal vi være forsiktige. Vi skal ikke grave bare rett ned en blokk. Vi skal ha to blokker sånn at vi kan stå på den ene mens vi graver den andre. Skal vi se. Spennende. Nå skal det være et stronghold der. Hvis det er det, så kan dette være en rask måte å komme tilbake. Vi kommer selvfølgelig ikke til å fly over hit da, for å bruke den portalen, men vi kan lage en ny portal i Nether. Der er et stronghold. I Nether som kan koble oss tett på. Se, vi kom akkurat på dette stedet her. Dette her er den trappa her. Det er det som enderpøllene skal vise. Enderpøllene. Icewind skal vise oss veien til. Så vi klarte å grave på rett plass. Og kommer vi oss inn her nå, så er det egentlig bare da å lete til vi finner portalrommet. Noen ganger kan det være veldig nære på der man først kommer. Andre ganger kan det ta lang tid å finne det. Skal vi ta oss jukse med å grave oss litt gjennom veggen her. Men så er det å utforske. For det blir... Ser jeg ikke masse monster her. Det var en veldig kjedelig gang da. Jeg tror vi skal finne fram litt fakler, sånn at vi faktisk har litt lys her også. Nei, vi driver ikke og miner, det er ikke det vi gjør nå. Vi skal ta oss og prøve å finne dette portalrommet. Vi trapper. Oi, et bibliotek! Kult!
Kiste her. Dette heter småbibliotekene. Looting 3, yes! Det er en bra bok. Tomme kart og sånt. Hører ikke dette her. Jeg tror ikke vi skal ta og lete noe mer her, for her er det bare den ene kista, så vidt jeg vet. Oi. Ha det bra. Jeg synes liksom det var så lite mobs her, men plutselig så var det ikke så få av dem likevel. Skal vi se om vi kan ta kileføttene til han bak her. Skal vi se. Eller sånn. Og sånn, og sånn. Hvor, jeg hører flere lyder. Der er den. Og slett, det var ikke helt ferdig med å brenne opp. Og du da? Oi, her var det skikkelig fest da. Ha det bra! Se fortsatt ikke portalen. Skattkiste. Ingenting bra. Vi tar knuseren, så vet vi at vi har vært her, og så vet vi at det var ikke noe bra i den. Da var det fakkel. Ingenting mer her. Ikke noe tilbake dit. Her hører jeg noe som blir på andre siden. Eller kanskje under meg eller noe sånt. Det er ikke sikkert jeg er tvers gjennom her. Jeg prøver å grave litt gjennom veggene for å være sikker på at det ikke er noe rett bak dem, for det kan være litt sånn rar generering av og til. Nei. Her skal i hvert fall være skatter. På toppen her skal det i hvert fall være skatter. Her kom det ned et skjelett igjen også. Skal vi se. Ingen flere her oppe. Epler og brød. Jeg synes ofte epler og brød i disse kistene her, ja. Kanskje det er begrenset loot table på de kistene. Hvis vi nå klatter ned igjen, så synes jeg det er så en trapp her. Kanskje tar oss nærmere portalen. Enda en trapp, enda dypere ned. Der. Der er det. Der er portalen. Silfish har begynt å spåne. Skal vi ta vare på spåneren eller ikke? La oss ta vare på den da. Skal vi se. Hvis vi nå tar og setter inn et par sånne, så er det fint og lyst. Hvor mange perler trenger vi? Faktisk ikke så mange. Vi trenger 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 11. Jeg vet ikke hvorfor jeg sa at vi ikke trengte så mange, for at det vi trengte alle borte fra en. Sånn i hvert fall. Men da skal vi ta og bare trygge oss litt rundt her, få satt inn en portal, og så skal vi se om vi kan få linket den her opp til tunnelene våre i nedover. Jeg har ikke fått satt inn den her portalen enda, men det her er jeg tror faktisk den der spawneren må gå, ja, for det her er ganske irriterende greier å drive og slåss med hele tiden, altså. Åh, det her er faktisk dødelig også! Har du sett på maken? De er overalt! Jeg kan ikke dø nå, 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 jeg kan ikke dø nå. Ha det bra, spånebur, hvis vi skal lage en Silvish farm, så blir ikke det her. Vi må komme oss ut av området, så... Overleve, overleve, overleve! Det er en galskap. Hver gang de blir skadet, så får du flere av disse monstereggene som er overalt her til å sprekke. Vi må egentlig one-shotte dem for at de ikke skal få flere til å spawne inn. Skal vi se... Det er alt for mange av dem, det er alt for mange. Det er skikkelig feil, det er så mange mot en. Skal vi se... Her ser dere alle de blokkene som er borte, de har bare poppet ut overalt, men... Fordelen er at de har faktisk vist meg litt diamanter her da, de skal vi få med oss. Ha det bra. Hvis jeg har inventoryplass da, skal vi se. Sånn kan vi gjøre. Der. Så vi tett igjen, så ikke faller ned i hullet her igjen senere. Sånn. Der, men det jeg hadde tenkt da var at vi kunne ta oss og sette inn en portal her. Det har poppet ut fra overalt. Åh. Jeg hører fortsatt at det er noen her, men de skal vi ikke bry oss om. Her tenkte jeg å sette inn en portal i hvert fall. Så skal vi ta oss og komme oss over til nether, og så prøve å linke opp den her. Så da skal vi ta oss og se på koordinatene her, og skal jeg notere det et sted. Og her står det altså.
11-4-29, den blokken jeg ser på. 11-4-29 og 16-36. Så delt på 8 så finner du at vi skal finne blokk 14-28 og 204 i nether for å komme oss tilbake igjen. Først må vi faktisk få tent denne portalen, da skal vi se. Jeg tror, vet du hva, jeg har en plinne stil i enderkista her. Alt er helt proppfullt, sånn. Og så skal vi gjøre det. Oi, forresten, her borte så var det et bibliotek også, som jeg har lyst til å sjekke. Der er en kiste, skal vi se. Sharpness 3, ja, ikke så værs. Og lurt 3. Perfekt, det trenger jeg jo faktisk mer av. Oi. Her også har det kommet ut masse silvers. Jeg er ganske sikker på at det ikke er flere kister i et bibliotek her da. Nei, ok. Da kan vi ta oss og sjekke hvor vi kommer ut i nether. Nå er vi såpass langt vekk fra alle andre portaler at nå kommer vi bare på til felleste. Så skal vi se om vi kan få plassert denne sånn at den, vi har den fint i forhold til tunnelen vår. Skal vi se hvor kom den ut da? Skal vi se om den kom 14-20-191, ganske nært, men ikke helt perfekt på de koordinatene som vi regnet oss frem til, som dere ser. Så skal vi ta også lysportalen, og så skal vi ta og finne en plass som er på nivå med tunnelen vår. Først må vi finne tunnelen vår da, bort mot basen, og så kan vi ta og få satt inn portalen på litt mer handy sted. Dette ser lovende ut. Å, yes! Der! Omsider funnet veien tilbake til tunnelen vår. Ganske mye utforsking for å finne veien tilbake. Jeg startet først å gå i feil retning. Skal vi se, har vi... Får vi tak i disse? Sånn! Der fikk vi reparert. Så viser det faktisk at portalrommet som fant, det er i denne retningen her. Altså lengre vekk fra hubben vår enn basen. Så skal vi se, 14-28-204 var det vi sa. Så det er faktisk et 100 blokker videre bortover her, og så et par hundre til siden. Skal vi se, jeg tror vi i dag hadde jeg trodd at vi skulle komme av på den tunnelen, fra den tunnelen her, men jeg tror det er best å grave litt videre her da, og så bare få satt opp en rask portal, sånn at vi i hvert fall har tilgang til den nye strongholdet som vi har funnet. Sånn! Og da tror jeg hadde en flintstil, hadde jeg ikke? Jo, den hadde jeg. Se på hesterustningen, den er jo veldig annerledes. Jeg fant den i nederfortet på veien tilbake hit. Ok, opp igjennom, så krysser fingrene for at jeg ikke har sett feil av noen minus og sånne ting. Jeg tror ikke det. Og yes, da er vi på plass der vi skal være. Vi har fortsatt noen silvers. Perfekt! Og da, for å komme tilbake hit fra nå, så kan vi bare hoppe ned i her, kan vi ikke det? Og sånn som det regnet igjen. Og hvis vi nå løper opp her og gjennom portalen igjen, så bør vi komme tilbake til basen, for det var der vi sov sist. Åh, det er så tregt å løpe her. Kanskje jeg må få inn noen speed beacons. Forresten, hvis dere synes det ser ut som at jeg ikke har noen beacons her lenger, så har jeg det. Jeg har bare lastet ned en texture pack fra, som igjen Carlock har laget, som fjerner strålene. Så vi kommer tilbake til basen her også, så ser vi at jeg ser ingen beacons-roller her. Men beacon de står her, det er bare det at jeg har gjort beacons-rollene usynlige. Men det er hva jeg rekker i en dag. Dette ble, jeg tror vi har cirka en halvtimes lang episode i dag, selv om det gikk mye raskere å spille denne her enn mange andre episoder. Men vi har fått gjort en hel del da. Vi har fått ordnet oss litt mer ned i lagret her. Jeg får vise frem hva vi holder på med her oppe. Vi har flyttet portalen. Vi er i gang med å flytte ned alt det som er på denne plattformen. Og vi har fått oss et nytt stronghold som vi skal utforske litt mer senere, men også med en endportal som er litt nærmere basen her enn de som er borte ved huben. Så alt i alt så har vi fått gjort litt i dag likevel, men ja, nå må jeg faktisk bare skynde meg, men skal rekke jobb i dag. Jeg håper du likte episoden, og har du gjort det, så legger jeg en tommel opp og en kommentar i kommentarfeltet under, og del gjerne med deg. Venn, hva annet pleier jeg å si? Husk å abonner om du ikke allerede har gjort det, og så håper jeg å se deg igjen i neste episode. Ta og sjekk ut adventskalenderen om du ikke allerede har gjort det, og ellers så ser jeg deg når jeg ser deg. Ha en fin helg, og ha det bra.